Hei, da skal vi snakke litt om en konkurranseslede og hva den består av. Konkurranseslede kommer i massevis av former. Det er veldig mange som lager mange forskjellige typer konkurransesleder. Den har det den skal ha. Den har gode aluminiumsmeier med enkelt utskiftbart muligheter for belegg som vi bare drar av og putter på nytt når vi skal bytte belegg. Den har en skutematte vi kan vippe ned. Som vi kaller det for, eller en bremsematte, som vi da kan stå på hvis vi skal bare holde igjen hundene. Og så har den en god, kraftig klobrems, som er grei å bruke. Så enkelt, en god pakksekk. Lett å komme til, er viktig. Den har lomma på toppen, pakksekken, til de tingene som man trenger nært. Kart, kompass, litt mat, termos. Den har en stor, god lomme opp på toppen og trekker for å putte ekstra klær eller dekke noe sånt til hundene. Selve pakksekken er også veldig enkel. Grei, lett glidelås og flere innvendige lommer på begge siden og i bakkant. Materialene som er bygd er stort sett aluminium og plast. Plast som skal holde bukkene her oppe. Og en god botten, sterk god bunn, som er også i plast med profil, sterk. Sånn, aluminiumsmeier. Godt styrehåndtak og bøyle, og samtidig som sleden skal være myk og styrbar. Sånn at man, uten av å måtte flytte for mye vekt, så skal også sleden kunne vries og tåle det. Vekta på en sånn slede må være så lav som mulig. 11-15 kilo, det er perfekt. Denne sleden har to forskjellige belegg. Et sort belegg og et gult belegg. Det er bare rent tilfeldig at den har det akkurat nå. Men det sorte belegget, det er for veldig kaldt. Og det gule, det er et all-round belegg. Det går helt ned til mot 0 grader og opp til minus 10-15, så er det helt ok. Noen smører alle beleggene og glider dem, og akkurat som man gjør på ski, og noen gjør det ikke. Personlig så bruker jeg bare struktur i beleggene. Jeg bruker aldri gliding, jeg bruker bare struktur. For å få god gjennomstrømning av vann og luft.